Her på UKM så har vi jo en god del deltakere som med. Og det kanskje ikke alle dere her I publikum som har vært bak scenen her, men her det ikke plass til alle. Derfor kom jeg opp med et genialt konsept som jeg valgte å kalle Green Room. Jeg bare tuller, det var ikke jeg som kom opp med det konseptet. Men ja, deltakerne nå på Green Room, og vi sendte vår utegående reporter Leander Ryo Bergstad dit for å sjekke stemningen. Du der, Leander? Ja, hei, jeg her på den andre siden. Hvordan har dere det der borte? Syns han? Vi det bra. Syns han? Kan dere se Leander? Ja. Så bra. Ja, jeg har fått med meg fem av de deltakerne, og her ja, gleder dere dere til I morgen? Ja. Hva skal dere gjøre? Danse. Vi skal danse. Ja. Det god stemning her I Green Room? Ja! Det var litt dårlig. Litt dårlig. Vi kan få det litt bedre, kan vi ikke? Det god stemning her I Green Room? Ja! Ja, det kanskje... Ja. Ja, da tilbake til storsalen. Altså, det var god stemning I Green Room, men jeg tror det bedre stemning her. Det god stemning her? Nei, det det tydeligvis ikke. Den trenger vi faktisk ikke å ta en gang til. Den var veldig bra, folkens. En, to, tre! Ja!